Der oppe så har vi Mont Salève. Det er nok det mest kjente fjellet i Geneva. Og det er også et fjell du kan se fra nesten hvor som helst i byen. Og jeg har selvfølgelig tenkt å gå på Mont Salève i dag. Så da er det bare én ting å si. Ut på tur, aldri sur. En ting som er litt morsomt, man sier at det er det mest kjente fjellet i Geneva. Men Mont Salève ligger jo faktisk ikke i Geneva. Det ligger faktisk ikke engang i Sveits. For å komme seg dit så må vi gå over på den franske siden av grensen. Og denne her. En veldig uformell grenseovergang. Så nå har vi forlatt Sveits. Og nå befinner vi oss i Frankrike. Det er mulig å ta gondol opp på fjellet. Vi ser toppstasjonen helt oppe på toppen der. Men jeg skal gå opp. Jeg trenger trimmen. Jeg trenger all trimmen jeg kan få. Så jeg skal gå opp skogen der. Og så skal jeg fortsette opp langs ryggen. Her så begynner stien opp fjellet. Så første etappe blir å komme seg opp til det slottet som vi ser på helt på enden der. Og deretter fortsette videre mot høyre. Inne i skogen her så er det veldig grønt og frodig. Sommeren er rett rundt hjørnet. Nå er vi i slutten av mai. For de som er vant med å bo her, så er vel det her ikke spesielt sommerlig. Men for en som kommer fra Skandinavia, så er det her en perfekt sommertemperatur. Jeg er glad jeg tok med gåstavene mine. Det er selvfølgelig ingenting man må ha, men det gjør det litt lettere å gå oppover bratt terreng som det her. Og nå blir det enda brattere. Nå har vi kommet til noen trapper. Så det blir en del brattere. Men fordelen med det er jo selvsagt at da går det fortere oppover. Så det er en måte å se det på. Nå har vi kommet oss noen gode høydemeter oppover. Og her kommer vi til en gammel tunnel. Jeg leste litt info om området her før jeg gikk opp. Men infoskiltet var jo på fransk, så jeg vet ikke om jeg forstod alt sammen helt korrekt. Men sånn jeg forstår det, så er det her altså en gammel tunnel hvor det tidligere gikk et lastetog gjennom. Så et eller annet har de nok hentet ut fra fjellet her oppe og fraktet med tog på skinner gjennom tunnelen her. Tror jeg. Jeg kan ikke fransk helt flytende ennå, men det begynner å komme seg etter hvert. Så jeg tror jeg forstod det sånn 80-90% korrekt i hvert fall. Ellers så er det bare å fortsette oppover. Nå er vi snart oppe med det slottet som jeg pekte på helt i starten før vi begynte turen. Da har vi kommet oss enda lenger opp. Jeg tenkte vi skulle gå opp til slottet, men som vi ser så er det ikke mulig å gå inn der. Nemlig fordi at slottet er privat. Det finnes en del slott i Frankrike, og mange av de er faktisk privateide. Det er ikke normalt i Norge å ha sitt eget slott. Men her i Frankrike er det mange folk som har veldig mye penger og har lyst til å leve som en konge.
tydeligvis. Så for vår del da, så er det bare å fortsette på stien. Nå skal vi oppover der. Nå har vi kommet til det lille franske stedet Monetier. Et fantastisk lite sted som ligger her, halvveis opp Mont Salève. Se på det stedet her. Helt fantastisk. Utrolig fint. Veldig typisk fransk stil. Nede fra marken så ser man bare slottet som ligger helt på kanten. Men så kommer man opp her og ser at det er jo mye mer enn bare et slott som er her oppe. Der har vi et hus til salgs. Kan tenke meg at det er fint å bo her. Virkelig et utrolig sjarmerende sted. Men jeg skal videre opp fjellet, så vi fortsetter på den veien her. Vi nærmer oss. Ifølge skiltet her så er det 40 minutter til vi er med gondolen, toppstasjonen. Og utsikten blir jo bare mer og mer spektakulær jo høyere opp vi kommer. Se på den utsikten. Her ser man langt utover Lake Geneva. Og langt inn i Frankrike på andre siden. Det er jo litt sprøtt at Geneva er presset inn imellom Frankrike som det er. For fjellene på andre siden da, de ligger nemlig i Frankrike. Det er Jurafjellene. Og fjellet som jeg står på ligger også i Frankrike. Så Geneva er virkelig en sånn der, hva skal jeg si, lillebror som presser seg inn i en sofa hvor det allerede er fullt. Vi kan se fontena veldig godt herifra. Jet d'eau. Vi kan faktisk se hjem herifra også. Det er jo litt kult. Det går faktisk bilvei helt opp fjellet og over hele fjellsiden. Men her står det litt om baksiden med akkurat det. Den tegningen her beskriver hvordan bilveien gjør at dyr som bor i skogen her ikke får muligheten til å bevege seg fritt rundt på fjellet. Og på den måten så får de heller ikke møtt andre dyr som de kan pare seg med. På tegningen her så er det beskrevet med at de blir nektet hverandre kjærlighet. Det er ganske trist når man ser det på den måten. Nå begynner terrenget å flate ut litt. Jeg tror det betyr at vi snart er fremme ved toppstasjonen. Det viste seg å stemme ganske bra. Nå er vi på toppstasjonen på Mont Salève. Og her sitter de som har tatt gondolen opp. Her ser vi til og med noen som skal ut og fly. De som har fulgt kanalen her tidligere, de vet at jeg også er ganske glad i å fly. Men ikke i dag. I dag er jeg bare ute på tur. Bare ute på vandring. Det hadde selvsagt vært veldig gøy, men det er også sånn at når man har med seg en vinge på tur, så er det litt ekstra styr. Det er litt ekstra ting å tenke på. Det er mer å bære. Iblant så vil man bare gjøre det enkelt. Iblant så er det enkle det beste. Så nå tenkte jeg å fortsette til Panorama du Mont Blanc. Så får vi se om jeg går helt til l'Observatoire.
få ta det litt på dagsformen etter hvert som vi nærmer oss. Nå så har vi kommet til en liten plass som heter Panoramique du Mont Blanc. Og det heter det fordi herfra så er det en liten sånn naturlig terrasse, kan vi vel kalle det. Og så har man utsikt mot hele Mont Blanc-massivet herfra. Men i dag så er det skyet, så vi ser hverken Mont Blanc eller særlig mye av Mont Blanc-massivet. Dessverre. Men den forrige videoen min var jo fra Chamonix, så jeg tenker at kanalen her har sikkert nok video og bilder fra Mont Blanc-massivet allerede. Eller strengt tatt så kan man vel ikke få nok video og bilder fra Chamonix. Så det skal nok bli mer av det fremover, når værmeldingen tillater det. Det er jeg sikker på. Kanskje jeg tar en tur dit i høst, eller i vinter. Sannsynligvis til vinteren. Jeg tenker at vi fortsetter mot l'Observatoire. Det er ganske fin utsikt derfra. Her har vi enda flere folk som skal ut og fly. Jeg har flydd herifra flere ganger selv. Det er ganske moro. Det her er tross alt det fjellet som er nærmest Geneva, hvor det er mulig å gjøre noe sånt. Men jeg setter veldig stor pris på å bare komme hit og gå på tur uten å måtte tenke på så veldig mye annet, som i dag. Dessuten så er vel dere kanskje snart lei av å se at jeg flyr overalt etter hvert. Og her på Salève så finner vi også et buddhistisk tempel. Det er ganske kult. Og tempelet er åpent for allmennheten. Samtidig så er det viktig å ta hensyn og vise respekt, for her er det jo faktisk ekte munker som bor og har sitt arbeid. Så det er åpent, men man skal ta hensyn. Og fra tempelterrassen så har munkene som holder til her en helt nydelig utsikt over Geneva. Det har man de fleste plasser her på Salève. Men de munkene som har sitt arbeid her, de har fått en virkelig bra plassering. Det må man si. Det er selvsagt mulig å gå inn i tempelet og se seg om. Munkene som har sitt virke her, er ofte interessert i å slå av en prat. Spesielt dersom man er interessert i visdommen som de har opparbeidet seg. Før man kan gå inn i bønnerommet, så må man ta av seg skoene. Munker som bor i tempel er avhengig av donasjoner for å klare seg. I dette tempelet så har de en litt annen løsning. Her finnes det nemlig en gavebutikk, hvor man kan kjøpe diverse suvenirer. Men de tar også imot gaver, eller almisser, som det heter på det buddhistiske språket, dersom man ønsker å bidra med noe spesifikt, som for eksempel mat eller medisin. På utsiden av tempelet så står det også en stor Buddha-statue. Denne er nok sentral i de daglige rutinene for en tempelmunk. Men nå skal jeg ikke filme rundt i tempelet noe mer. Det er på tide å komme seg videre. Da var vi omsider fremme på l'Observatoire. Og også her har vi en helt nydelig utsikt. Som du ser så har jeg byttet t-skjorte. Det gjorde jeg naturligvis fordi den jeg hadde på meg på vei opp, den er veldig våt nå. Jeg har svettet en del på ryggen. Så det å ha med seg en ekstra t-skjorte i sekken, det er et bra turtips. Da blir man ikke så kald på vei ned igjen.
Jeg kjøpte litt ting i tempelet. Jeg kjøpte noen sånne her, jeg vet ikke hva det heter, men Tibet-flagg kan vi kalle det. Og så kjøpte jeg også noen solide strømper. Det er nok litt vel varmt å bruke de nå, men til vinteren så blir det nok fint å sette seg på balkongen og ta på seg de strømpene og slappe av litt, selv om det er kaldt ute. Jeg liker veldig godt å være i det tempelet. Jeg er ingen buddhist, og jeg er heller ikke spesielt religiøs, men jeg er veldig glad i å meditere. Og meditasjon og buddhisme, det går veldig hånd i hånd. Så det å oppsøke et buddhistisk tempel, det synes jeg alltid er litt spennende. Og så synes jeg det er enklere å meditere når man er i et tempel. Jeg vet ikke hva som gjør at det er enklere der enn for eksempel hjemme. Men kanskje det er sånn at man tar seg litt mer sammen når man er i et tempel. Man er litt mer fokusert, kanskje. Jeg vet ikke. Uansett, jeg har vært på tur i 3 timer nå, sånn cirka. Så det var uansett godt å sette seg ned litt og ta en pause. Så nå skal jeg nyte en croissant fra det lokale bakeriet rett utenfor der som jeg bor. Så det skal smake godt nå. Da er jeg godt fornøyd etter en liten pause og en knallgod croissant. Så da setter jeg kursen tilbake dit jeg kom ifra. Som nevnt tidligere så har jeg ingen plan om å fly ned i dag. Men jeg er ikke spesielt glad i å gå ned fra fjell uansett. Så i dag er heller ikke et unntak. Planen er derfor å ta gondolen fra toppstasjonen. Så nå går jeg mot gondolen for å ta den ned igjen. En liten spasertur på ca. 30 minutter senere, så er jeg tilbake ved toppstasjonen til gondolen. Dette er et veldig trivelig område for å ta seg noe enkelt å spise og noe godt å drikke. Man kan enkelt ta gondolen kjapt opp for å nyte utsikten. Man trenger ikke spasere i timesvis slik som jeg har gjort i dag. Inne på toppstasjonen så har man en veldig fin kafé og restaurant. Og også kjempestore glassvinduer, slik at man ser hele Geneva og Lake Geneva, selv om man oppholder seg innendørs. Det finnes også en gavebutikk, og også her får man kjøpt litt suvenirer. Jeg valgte å gå for 3 forskjellige øl fra det lokale bryggeriet her på fjellet. De skal jeg prøve når jeg kommer hjem. Men nå går gondolen snart ned. Den siste gondolen for dagen faktisk. Klokka er nå snart 7 på kvelden. Og det er nå tid for siste avgang. Så denne har jeg lyst til å rekke. Ellers må jeg gå ned samme vei som jeg kom opp. Til forskjell fra de tidligere episodene når jeg har tatt gondol, så er det ingen mellomstasjon her på Mont Salève. Bare en nedre stasjon og en toppstasjon. Og en kjempebratt gondoltur derimellom. Men ca. 8 minutter senere så er vi nede igjen. Da var vi omsider kommet ned igjen. En litt lettere og raskere metode enn hvordan vi kom oss opp. Jeg synes det er fint å gå i fjell, spesielt oppover, men det å gå ned, det er ikke jeg spesielt glad i. Det er derfor det er så fint å kunne fly paraglider eller speedrider fra toppen av fjellene. Da slipper man å gå ned igjen, naturligvis. Men det er greit at det finnes gondoler litt her og der, slik at man kan jukse litt på andre måter uten å nødvendigvis måtte fly hver gang. Dagens video er nå slutt. Takk for at du ville være med på tur på Mont Salève. Takk for at du har sett på i dag.
Så ses vi i en ny video snart. Ha det på badet!